Her har vi NIO EL8. Den erstatter NIO ES8. Men du får den ikke med 7 seter, kun med 6 seter. Dette er en eksekutiv utgave. Skal se litt nærmere på det. Her sitter sjefen for NIO Norge i førersetet av EL8. Et særdeles komfortabelt sete. Nå er det ikke lenger EL6 som er det mest komfortable setet i NIO-familien. Sjekk den nakkeputa her. Det er myke greier. I eksekutivutgaven er det ekstra komfortable seter for rad 2, og du har en midtkonsol mellom de setene som du slipper hvis du velger base-utgaven. Denne har også et kjøleskap, skal vi se her. Her fikk jeg opp skuffen. Her har vi kjøleskap under, og så er det ladeplater oppå. Og så er det knapp innunder her, slik at du kan lukke igjen systemet også. Slik ser bagasjerommet ut, med 6 seter i bruk. Så har du knapper bak her. Du kan senke bilen hvis du skulle ønske det, og så kan du legge ned setene. Ladeporten foran på høyre side kan se litt liten ut. Men den er ikke det. Den er akkurat passe stor. 240 kW ladehastighet. Det er ganske heftig.